Hva sa den homofile stand-up-komikeren da han startet showet sitt? Er det noe hiv her? Hva heter det når du spiser fast food i kjelleren? Vet ikke. Si det da. Pommes fritzel. Hvilken engelsk sanger koker det rundt? Jeg vet ikke. Susan Boyle. Det synes jeg var gøy. Hva hadde vært navnet til programmet Panelet hvis det gikk på en annen TV-kanal? Jeg vet ikke. TV2-eren? Å, oh, herregud. Dårlig hovedvits. Hva bruker de homofile når du skal sette opp et telt? Buttplug. Det her skjønner jeg ikke. Hvem er den mest presise kineseren? Jeg vet ikke. Tai Ming. Du er så jævlig dum. Ikke. Jeg glemmer at vi ikke skal le.